Hei! La meg vise deg hvordan du synkroniserer lyd og video med Moviemaker. Moviemaker kan godt være installert på din Windows-datamaskin allerede. For å sjekke det, så trykker du på Windows-tasten, den som er rett til venstre for mellomromstasten. Og så skriver du Moviemaker. Og kanskje finner du det sånn som her. I så fall så kan du bare klikke der, og så starte Moviemaker. Hvis du ikke finner det, så kan du laste ned Moviemaker fra den lenken her. Da stopper du den videoen her, åpner en ny fane i nettleseren din, og så skriver du inn lenken ovenfor i adressefeltet. Og setter du i gang den nedlastingen. Gjør det nå. Nå har du sikkert lastet ned den fila. Da dobbeltklikker du på den, og så installerer du programmet. Da vil du få opp det vinduet her. Pakken du har lastet ned inneholder flere programmer, og det er lurt å kun installere de du har bruk for, det vil si Moviemaker. Så velg «Choose the programs you want to install». Og så på neste side her, så passer du på at det er kun krysset i boksen til venstre for «Photo Gallery» og Moviemaker. Og så klikker du på «Install» nede til høyre. Etter at du har installert programmet, så kan det at du får en feilmelding. Det fikk i alle fall her, men Moviemaker var likevel installert. Hvis jeg trykker på Windows-tasten nå, og skriver Moviemaker, så finner du sannsynligvis Moviemaker her. Klikk på den, og voilà! Du får Moviemaker-vinduet opp. La oss synkronisere video- og lydopptaket her nå. Det første vi gjør er å legge til opptakene. Så vi klikker på Add Videos and Photos. Så velger vi videofila vår og Open. Så skal vi legge til lydopptaket vårt. Da velger vi Add Music. Og så velger vi fila med lydopptaket vårt. Open. Nå ser vi lydopptaket vårt her, det er den grønne objektet. Vi ser bølgeformen for lydopptaket. Vi ser at det er lyd her, lyd der og lyd der. Det er klapping som jeg har gjort for å kunne synkronisere, sånn som du sikkert gjorde også i din video. Vi ser bølgeformen på videoen nå, og her er det en skikkelig transient, en bølgetopp. Det er første klappet. Så det første klappet der, og det første klappet her på lyden, skal være samtidig. Så jeg må ta tak i lydobjektet mitt, og skyve det litt senere. Ja, her er første klapp på lyden, her sånn. Og her er første klapp på videoen, så jeg må skyve det litt senere. Der, første klapp er der, første klapp er der, lyden må komme enda senere. Nå nærmer det seg. Nå skal vi finjustere. Og det som er viktig nå, det er at du zoomer inn her, nederst til høyre, så har du muligheten til å zoome inn. Zoom helt inn på opptakene dine, så ser du lettere bølgeformen. Nå skal vi finjustere. Da velger jeg lyden her. Da får jeg opp en meny her som heter Music Tools. Velger den menyen der. Her har jeg starttiden for lyden. Nå klikker jeg på en pila opp der, slik at lyden forsinkes og kommer nærmere lyden på videoen. Skal vi se. Øke starttiden her nå. Og da ser du at lyden kommer senere her, ikke sant? Må litt senere. Der, nå er de ganske så nære det første klappet på lydopptaket og det første klappet på videoen. Nå vil jeg sjekke. Det gjør jeg ved å starte avspillingen og lytte. Og hvis det er perfekt synkronisert, så skal jeg egentlig høre ett klapp. Klikke her. Trykke på mellomromstasten og lytte. Og så tar jeg og klappe. Nå hørte jeg to klapp. Kakak, sa det. Ok. Velger lyden. Går opp her. Forsinker den litt til. Klikke her for å starte. Og så tar jeg og klapper. Ja, en gang til. Så tar jeg og klapper.
hører jeg et klapp. Det betyr at det synkronisert godt nok. Så nå vil jeg dempe lyden på videoopptaket mitt. Så jeg klikker på videoen. Jeg går på Video Tools. Og så velger jeg videovolum. Hei, la meg vise deg hvordan du synkroniserer lyd og video med Movie Maker. Går på Music Tools. Movie Maker kan godt være installert på din Windows-datamaskin allerede. For å sjekke det, så trykker du på Windows-tasten, den som er rett til venstre på mellomromstasten. Og så skriver du Movie Maker. Og nå vil jeg klikke kanskje back. Finner du det sånn som her? Starten I så fall så kan du bare klikke der, og så starte Movie Maker. Hvis du ikke finner det, for å finne riktig så punkt, kan du laste Movie Maker fram til den lenken her. Nå bare klikker jeg. Da stopper du den videoen her, åpner en ny fane i nettleseren din, og så skriver du inn lenken ovenfor i adressefeltet her. Sånn. Og setter du gang den nedlastingen. Og velger splitt. Og ikke flytt på markøren nå, gå rett på Music Nå har du sikkert lastet ned den fila. Da dobbeltklikker du på den, og så installerer så du programmet. Velger lydobjektet. Da vil du få opp det vinduet her. Slette med delete-tasten. Pakken du har lastet ned inneholder flere programmer. Og det lurt å kun installere de du har bruk for, det vil si Movie Maker. Så velg Choose to Programs You Want to Install. Synkronisert her. Og så på neste side her, så passer du på at det kun krysset i boksen til venstre for Photo Gallery og Movie Maker. La oss legge til og så klikker du på Install. En tekst som forteller dem som spiller spiller og hva de spiller. Etter at du har installert programmet, så kan det at du får en feilmelding. Knapten, det fikk i alle fall jeg, men Movie Maker var likevel installert. Skal ikke bruke title, så jeg trykker på Windows-tasten nå, Captions, og skriver Movie Maker. Når jeg velger Captions, så kan jeg la så teksten Så finner du sannsynligvis Movie Maker her. Så slipper jeg å forsyne lyden også. Og så, voilà. Først velger jeg hvor skal teksten være. Du får Movie Maker videoen. La oss synkronisere video og lydopptaket her nå. Det første vi må gjøre, og legge til opptakene. Det så, vi klikker på Add Videos and Photos. Så velger vi videofila vår. Og Open. La oss gjøre teksten litt så, større. Så skal vi legge til lydopptaket vårt. Da velger vi Add Music. Og la oss plassere teksten litt lenger opp. Så velger vi fila med lydopptaket vårt. Det kommer på midten, så open. Skyver jeg den rammen her helt ut til venstre høyre. Nå ser vi lydopptaket vårt her, det den grønne objektet. Vi ser bølgeformen for lydopptaket. Vi ser at det er lyd her, ikke lyd der, og lyd der. Det klapping som jeg har gjort for å kunne synkronisere, som du sikkert gjorde også i din video. Vi ser bølgeformen på videoen nå, og her er det en skikkelig transient, en bølgetopp. Det første klappet. Det første klappet der, og det første klappet her på lyden skal være samtidig. Da var jeg mål. Så jeg må ta tak i lydobjektet mitt, slik at jeg skyver det litt senere. Da går jeg på ja, her første klapp på lyden, og velger Save Movie. Og her første klapp på videoen. Så jeg må skyve det litt senere. Så lagre en video i samme format eller oppløsning. Første klappet der, videoen, lyden må komme igjen av seg opprinnelig eller originalt. Nå nærmer det seg. Nå skal vi finne oss det. Og det som er viktig nå, det er at du zoomer inn her nederst til høyre. Takk for meg. Så har du muligheten til å zoome inn. Zoom helt inn på opptakene dine, så ser du lettere bølgeformen. Nå skal vi finne oss der. Da velger jeg lyden her. Da får jeg opp en meny her som heter Music Tools. Velge den menyen der. Her har jeg starttiden for lyden. Nå klikker jeg på en pila opp der, slik at lyden forsinkes og kommer nærmere lyden på videoen. Skal vi se. Øke starttiden her nå. Og da ser du at lyden kommer senere her, ikke sant? Må litt senere. Der, nå de ganske så nære det første klappet på lydopptaket og det første klappet på videoen. Nå vil jeg sjekke. Det gjør jeg ved å starte avspillingen og lytte. Og hvis det perfekt synkronisert, så skal jeg egentlig høre ett klapp. Klikke her, trykke på mellomromstasten og lytte. Og så tar jeg og klapper.
Nå hørte jeg to klapp. Kakak, sa det. Ok. Velger lyden. Går opp her. Forsinker den litt til. Klikker her for å starte. Og lytte en gang til. Og så tar jeg og klapper. Ja. En gang til. Så tar jeg og klapper. Ja. Nå hører jeg et klapp. Det betyr at det er synkronisert. Godt nok. Så nå vil jeg dempe lyden på videoopptaket mitt. Så jeg klikker på videoen. Jeg går på Video Tools. Og så velger jeg videovolum. Og setter det til 0. Så velger jeg lydopptaket mitt her. Går på Music Tools. Og setter Music Volume til maks. Legger jeg også til en kjapp fade in og en kjapp fade out på lyden. Sånn, da er vi synkronisert. Nå vil jeg klippe vekk starten av videoen min. Der det er klapping og sånne ting, for eksempel. Så jeg klikker der for å finne riktig punkt. Her må du se og lytte deg frem til hvor du skal klippe. Da. Nå bare klikker jeg en plass her for å vise. Og så velger jeg videoen min. Her skal jeg klippe. Der sånn. Velger Video Tools. Og velger Split. Og ikke flytt på markøren nå. Gå rett på Music Tools. Og velg Split. Og så velger jeg lydobjektet før klippet mitt. Slette med Delete-tassen. Og så velger jeg videoen som ligger i starten her. Og slette med Delete-tassen. Nå vil jeg lytte og sjekke om det fortsatt er synkronisert her. Ja, det ser og høres bra ut. Ok, la oss legge til en titel, en tekst som forteller hvem som synger eller spiller, og hva de spiller. Da går jeg på hjemme-knappen oppe på verktøylinjen her. Jeg skal ikke bruke title, men captions. Når jeg velger captions, så kan jeg la teksten være opp på videoen, og så slipper jeg å forskyve lyden også. Så først velger jeg hvor skal teksten være. Jo, den skal være helt i starten av videoen. Og så klikker jeg på caption. Da kommer det en tekst her. Her kan jeg skrive tekst. Det er Helge i Hagen som spiller. Og Helge spiller Bach Preludium. La oss gjøre teksten litt større. Her sånn. Ja. Og la oss plassere teksten litt lenger opp i bildet. For å sikre at det kommer på midten, så skyver jeg den rammen her helt ut til venstre og høyre. Da blir teksten midtstilt her i bildet. Litt ned sånn. Ja. Fint. Jeg kan godt feide inn og ut teksten altså. Eller ideelt sett så vil jeg egentlig bare feide den ut, ikke inn. Det har ikke jeg muligheten til her i Movie Maker, men jeg kan velge teksten her, og så hvis jeg har valgt Text Tools her nå, så kan jeg velge Fade her. Hvor lang skal den teksten være? Hvor lenge skal den vises? Hold det kanskje her med 3 eller 4 sekunder. Sånn. Ok. Da var jeg i mål. Nå skal jeg lagre videoen min, slik at jeg kan dele med andre. Da går jeg på filmmenyen her, øverst venstre, og velge Save Movie og Recommended for this project. Når jeg velger Recommended, så lager en videoen i samme format eller oppløsning som videoen er opprinnelig eller originalt. Da unngår jeg en konvertering som kan forringe videokvaliteten. Ok, takk for meg og lykke til.